Hvordan kom dere på ideen å gå Birken som gruppe? Nei, det var Aril Kverno som kom på ideen om å gå egentlig med søstra si, tror jeg. Og så ballet det på seg utifra det. Men det var jo bare veien har blitt til mens vi har gått. Så det er egentlig ikke noe klart svar på det. Hvor mye har dere trent sammen i vinter? Mange har trent mye sammen, men jeg har ikke vært med dem og trent. Nei, litt, ja, sånn passer det. Hva er målet? Å komme over og være ikke alt for sliten på kvelden. Jeg har hørt at dere får lov til å trene i skoletiden. Kan dere si litt om det? Ja, vi har muligheten til å trene når vi har undervisningsfri, da. Det har stort sett vært mandager og sånn vi har gjort det, men vi har ikke vært så, akkurat så god tid som vi hadde håpet, men vi har trent litt sammen av og til, og så har vi tatt noen fellesstudier og sånn. Men det har vært lite sånn, det har sjelden vært alle sammen på en gang. Ja, men de som jobber på SFO da, i tillegg, de har ikke fått trent i arbeidstida, så vi har trent på fritida, kun det. Men da får dere ha lykke til å fjellet. Takk. Tusen takk.